Takk, president, og takk også til saksordfører i denne saken for en grundig gjennomgang av det som har vært presidentskapets behandling av denne saken. Det har vært to grundige utredninger som saksordfører også gjennomgikk i forhold til Harberg-utvalgets innstilling, som har vært behandlet deler av den også i Stortinget, og den jevnlige gjennomgang Stortinget også har av forretningsorden som har vært ledet av saksordfører. Og dette er jo en gjennomgang som skjer årvisst hvert fjerde år, slik at vi hele tiden kan avstemme forretningsorden ut fra det som er den parlamentariske debatten, og om det er behov for å gjøre endringer også i lys av den utvikling som har vært, også de erfaringer vi har hatt nå i koronatiden. Og jeg sikter da, president, særlig til det som har vært gjennomgangen når det gjelder både det vi kaller hybride løsninger for komitémøter, at man er både fysisk til stede, men at man også kan delta digitalt, og også det som har vært av heldigitale høringer, som jo får en annen endring av forretningsorden for fremtiden. President, det er grunn til å minne om at Stortinget er Stortinget samlet i plenum, og at det er den fysiske tilstedeværelsen i plenum som er også forankret når det gjelder grunnloven, men også at det er ingen som kan flytte Stortinget ut av denne bygningen til et stortingsmøte andre steder i landet. Så kan det være greit også, president, å minne om at det er noe som er over Stortinget, som heter valgting, og det er folk i valg som også vil være resultatet av Stortingets sammensetning når Stortinget konstitueres og settes hvert fjerde år, og at det også har konsekvenser, president, for den tilmålte taletid, repliktid og tilstedeværelse i komposisjonen av de ulike komiteer og det arbeidet som skjer i Stortinget. Slik at når enkelte partigrupper ønsker å ha større taletid, mer taletid, så er det altså slik, president, at det har ikke folk ønsket. Det skal reflekteres i Stortinget, også når vi organiserer arbeidet her, at taletiden reflekterer det styrkeforhold som folket i valg har gitt. Nå skal jeg kommentere spesielt, kanskje ett forhold spesielt, som går på forslag til endringer i forretningsorden paragraf 75a tredje ledd, og som handler i stor grad om det som er undergitt taushetsplikt. Ifølge Stortingets forretningsordens paragraf 75a tredje ledd, så må altså ansatte i partigruppen eller andre rådgivere ikke gis tilgang til gradert informasjon uten samtykke fra Stortingets presidentskap. Det er det viktig å understreke, slik at vi holder på det som er unntatt offentlighet, og at det først og fremst er noe representantene som er valgt av folket skal ha. I saker som er til behandling i komiteene, kan komiteen likevel beslutte at rådgivere som er tilknyttet et medlem av komiteen og som følger komiteens arbeid, kan få tilgang til informasjon som er gradert etter beskyttelsesinstruksen, samt informasjon gradert begrenset etter sikkerhetsloven. Utvalget til å utrede Stortingets kontrollfunksjon har foreslått at dagens ordning erstattes med en ordning hvor det er opp til representanten i komiteen å avgjøre om en ansatt i partigruppen har tjenlig behov for informasjon, og komiteen bestemmer om det skal gis tilgang til gradert informasjon for ansatte i partigruppene som ikke er representert i komiteen. Og her har også presidentskapet vist til at bestemmelsene ble tatt inn i Stortingets forretningsorden i våren 2019 som et ledd i gjennomgangen av bestemmelsene i forretningsorden som hadde en behandling av gradert informasjon i lys av ny sikkerhetslov, jamfør innstilling 426S. Og Stortingets presidentskaps bestemmelser trådte altså i kraft 1. oktober 2019. Så skal jeg også understreke, president, at det som er av arbeid i den utvidede utenrikskomitee, er i utgangspunktet, det er hemmelig, det er gradert, men det er også dagsorden for det møtet. Og det er viktig å understreke, president, at alle partigrupper også må forholde seg til dette når det gjelder både innkalling, men også det som håndteres i den utvidede utenrikskomiteen. Ja, takk.